En kollega av meg mente den beste statsform i en pandemi er en diktatur. Det er effektiv uten tvil, i henhold fra ren smittevernperspektiv. Men når vi ser på det hele bildet, er det ikke diskutabelt. I mars 2020 stengte verden ned over et virusutbrudd fra Wuhan i Kina. Viruset har jo vist seg å være veldig smittsomt. Og det er vanskelig å forutsi hvem det er som blir alvorlig syk, og hvem det er som får bare lette symptomer av viruset. SARS-CoV-2, det er den egentlige navn av viruset som forårsaker covid-19, som tilhører gruppen koronaviruset, som er en stor gruppe, og en del av dem fører til helt vanlig forkjølelse. Men vi kjenner også for eksempel SARS-1, vi kjenner MRES, Middle East Respiratory Syndrome, som har ført til også veldig alvorlige sykdomstilfeller. Det er lite man kan gjøre for å hindre alvorlig sykdom. Og så er det sånn at vi har jo sett at det er veldig mange pasienter som trenger intensivbehandling og behandling på sykehus, og det har vært mange som dør av viruset. Kjære alle sammen. Ingen i min generasjon har opplevd at landet vårt har så store utfordringer som vi sammen står i nå. Jeg forstår veldig godt at det var uklare meldinger, at informasjonen vi fikk fra podiene i starten, både nasjonalt og internasjonalt, at den informasjonen var preget av fryktbudskap. Det måtte selvfølgelig til, gitt at man visste så lite. Og jeg lyttet selvfølgelig til våre myndighetspersoner fra podiene og var ikke i tvil om at dette var meget, meget alvorlig. Alle skoler, barnehager, universitet og høgskoler stenges. Kultur- og idrettsarrangement forbys. Serveringssteder må stenge. Det samme må treningssenter, frisør, hudpleie og lignende tilbud. Helsepersonell som jobber med pasientbehandling forbys å reise til utlandet. Folk blir bedt om å unngå fritidsreiser og unngå offentlig transport om mulig. Og så må alle som har reist utenfor Norden etter 27. februar rett i karantene, uavhengig av om de har symptomer. Og det her, det kommer altså fra høyeste hold. Tenk å stenge ned breddeidretten, som gjør at folk ikke får holde seg i bevegelse. Altså hva det gjør med helsa til folk. Det er sannsynlig at man vil kunne se flere som blir overvektige, som ikke får trent. Det kan være lett for en helsedirektør å si at de får bare ta på seg joggeskoene og gå ut og løpe. Men her har det noe å være på trening og drive med breddeidrett, være på fotball. Det har noe med sosiale relasjoner også, som gjør at man har en helt annen glede av å drive med idrett. Jeg har jo selv i min omgangskrets folk som har slitt mye med depresjon, med angst forskjellig, og det er klart at det gjør ikke situasjonen noe bedre å være fanget i ditt eget hjem, kanskje mistet mye av det sosiale nettverket du har hatt, få brudd på alle de rutinene som har fått deg til å komme deg gjennom hverdagen, for plutselig så må du endre på alt i livet ditt. Da dette rammet som verst før vi fikk vaksinene, så var jo min gamle far innelåst på sykehjemmet. Han er dement, han forsto ikke hvorfor vi plutselig ikke kom på besøk. Det var noe av det vondeste jeg noen gang har opplevd, det å ikke kunne forklare ham. Han klarte av og til å ringe oss, han kunne si, skal jeg aldri se dere igjen? Og da å vite at argumentasjonen er at ja, men vi gjør det for dere. Nedstengningen gjør vi for dere i risikogruppen. Altså, jeg forstår den argumentasjonen, men i risikogruppen så finnes det individer. Min far. Om jeg hadde spurt han om han hadde hatt forutsetninger rent kognitivt for å svare, så hadde han sagt, jeg vil ikke stenges inne for å kanskje slippe et virus. Jeg vil se dere. Jeg vil være sammen med dere. Dette er min siste tid. Det eneste som gir meg noe, det er å klemme dere og gå på tur med dere. Det ble jo bestemt på skolen at de skulle være i kohorter, at de og de skulle man få lov til å være sammen med. Og det er å legge føringer på barn på den måten.
Du får ikke lov til å leke med de gode vennene dine. Det er så galt. Det er noe av det viktigste også for å ha god helse er å kunne sosialisere. Det er det. Med såpass inngripende tiltak, er det rimelig å være kritisk til nødvendigheten av tiltakene? To ord om munnbind. Du har altså innført påbud om munnbind. Først var det på offentlig transport, nå gjelder det også i innendørs på offentlige steder. Fra mars og gjennom sommeren har ikke FHI anbefalt dette. FHI sier faktisk det er svagt vitenskapelig grunnlag for å anbefale munnbind. Dette er alvorlige spørsmål. Ja. Folkehelseinstituttet står bak alle munnbindreglene i Oslo, punktum. Ja, men de sier det er svagt vitenskapelig grunnlag. Men du må ikke skape inntrykk av at de reglene ikke er anbefalt til folk. Men du må ikke late som at forskere i hele verden er ens jo, om at munnbind er. Det er utrolig viktig at du nå ikke skaper et inntrykk av at Folkehelseinstituttet ikke anbefaler disse tiltakene. Et halvt år inn i krisen publiserte Verdens helseorganisasjon en forskningsartikkel der det ble regnet ut dødsraten for viruset. Konklusjonen var en 1,6% dødsrate for personer over 70 år, samt en 0,05% dødsrate for de under. Noen måneder senere kom Folkehelseinstituttet i Norge fram til en lignende konklusjon. En generell dødsrate på 0,12%, samt en dødsrisiko på 0,002% for de under 39 år. Selv for mennesker over forventet levealder, var sjansen for å overleve anslått som ca. 94%. Men hva ligger bak disse tallene? Selv i USA, et av landene hardest rammet av krisen, er over 90% av de som har dødd med koronaviruset rammet av i gjennomsnitt to andre potensielle dødsårsaker. Jeg husker jeg hadde en pasient på et sykehus som hadde 17 ulike diagnoser. Hadde leversvikt, diabetes, hjertesvikt, kols, en reumatoid lidelse. Jeg husker det var 17 ulike diagnoser, multimorbid som man kaller det. Og pasienten døde, naturlig nok. Og det ble ikke gjort noe granskning nå. Hva er det pasienten døde av? Tidlig i krisen skrev den britiske statskanalen BBC følgende. Det tallene ikke sier noe om, er i hvilken grad viruset forårsaker dødsfallene. Det kan være hovedårsaken, eller vedkommende kan ha dødd av noe annet. I USA har det kommet fram at bilulykker har blitt ført opp som koronarelaterte dødsfall. Kan dette være med på å forklare de høye dødstallene i land som Storbritannia og USA? Dødelighet. Dødelighet er en dårlig mål fordi 100% av oss kommer å dø. Men vi snakker her om helse. Og den har vi den long-covid-studien, som antyder at også lett covid-sykdom, når vi bare ser på ungdom, kan føre til langvarige symptomatikk. Vet vi om kontrollgruppen når det gjaldt de ungdommene? Vet vi hva den bestod av? Fordi det at ungdommer har konsentrasjonsproblemer i seg selv er jo ikke... Ja, og det er det med... Man kan kritisere ganske mye, også av denne studien. Og derfor mener jeg, ja, den var ikke perfekt. Og spesielt hvis du gjør en studie i en situasjon, i en pandemisituasjon, dann sliter man, dann er det med å få den rette kontrollgruppen. Og det er en problem. Men det finnes ikke en eneste studie, som viser at det er fordelaktig å bruke fallskjerm. Fordi vi har ikke noen kontrollgruppe som hopper samtidig ut av flyet uten fallskjerm. Men allikevel vet vi jo at det er kanskje ganske klok å bruke en fallskjerm. Like sånn er det med ganske mange vitenskapelige studier. Dødelighet er én ting, men hvor mange blir faktisk syke av den smitten vi hører om? Man bruker covid liksom, for viruset, navnet på viruset, det er helt feil, ikke sant? Og det har vi snakket om hele tiden. Vi kaller viruset det heter, SARS-CoV-2.
Og så er det jo en viss prosentandel som får skikkelig covid, og der finnes det jo alvorlig til milde symptomer også. Og så er det en god del, og det er særlig barn og unge som ikke får symptomer. Og da kan man egentlig ikke si at de har covid. Så det å sette likhetstegn mellom påvist virus og covid, det er helt feil, selvfølgelig. Fokuset har vært veldig nå bare på påvist, ikke påvist, og ikke nødvendigvis så mye på hvor mye symptomer de har. Det ser vi jo på i kliniske studier, da. Men i den store mengden vi har testet, så snakker vi oversikt over symptomer, siden vi ikke får den informasjonen. Så det er ikke sånn at noen blir påvist covid-19 hvis de bare får en positiv PCR-test? Nei, smitte i seg selv er ikke grunnlag for en diagnose. Hvorvidt en person har vært veldig syk av den smitten, det vil ikke fremgå av det registret, da. Smittetallene stiger igjen etter at de har vært synkende eller flate siden midten av november. Ja, det siste døgnet er det registrert 431 koronasmittede, og det er 100 flere enn samme dag i forrige uke. I Trondheim var det rekordmange nye smittede. Jeg er helt sånn rystet over media. Det er så ensidig dekning. Og den bruker smittetall som et barometer for å fortelle folk hvordan tilstanden i landet og i verden for øvrig er. Jeg synes jo det er skammelig når en av de fremste advokatene i verden, den advokaten som vant over Deutsche Bank og Volkswagen i forbindelse med det megajukse som Volkswagen sto for ved å jukse med utslippene fra bilene sine, klimautslippene, når han nå, x antall måneder senere, sier at han har samlet nok bevis for å føre en rettssak med påstand om forbrytelse mot menneskeheten. Dette er liksom ingen småtass. Dette er ikke småtterier. Jeg har ikke sett et eneste norsk medium, ingen avis, ingen radiokanal, ikke NRK, engang informere oss om det. Det som i dag skjer er grove forbrytelser mot menneskeheten. En avgjørelse må bygge på en klar medisinsk faglig begrunnelse, og det må være tjenlig ut fra en helhetsvurdering. Vi har jo det berømte eksempelet i Orwells 1984, der man hele tiden kjempet mot en usynlig fiende, at det var det som skapte samholdet. Det er jo ikke noe ukjent fenomen at diverse myndigheter opp gjennom tiden har skyldt på eksterne fiender. Vi har krigen mot terrorisme, og nå har vi krigen mot SARS-CoV-2. Myndighetene kan gjøre dette her, og dette her er, mener jeg, et ekstremt viktig poeng, fordi samfunnet baserer seg på frykt. Covid-fornektere, eller de mest konspiratoriske, de har jo aldri noen problemer med å holde to totalt motstridende ideer i hodet samtidig. For hvis det hadde stemt at de aller fleste smittet ikke egentlig hadde covid-19, så betyr det jo at da må jo åpenbart dødeligheten være ekstremt høy. Men ikke ekstremt smittsomme, nødvendigvis. Nei, selvfølgelig ikke. Da er den jo mye mindre smittsom. Men da er jo risikoen for å, hvis du først blir smittet, da, så er det jo ekstremt høy risiko for å dø. Så det burde jo øke insentivene for å beskytte seg godt, da, med munnbind og så videre. Har alle det bra? Ja! Utrolig fint å se så mange mennesker her i dag. Det har minket litt, men det har vært mange som har kommet. Utrolig bra å se så mange blide fjes. Midt i alt alvoret. Under markering for frihet foran Stortinget stilte vaksinemotstanderne, leder og nestleder i den islamfientlige grupperingen Stopp islamiseringen av Norge samt holocaust-fornekteren Hans-Jørgen Lysglimt Johansen. I selve artikkelen, bak betalingsmuren, så beskrives markeringen på veldig måte. Det var en fredelig og rolig markering i vårsola på Eidsvoll plass. Her har en pappa i publikum funnet fram såpebobler for anledningen. Det er jo helt absurd. Nå begynner jeg å skjønne hva. Når de har stemplet andre miljøer tidligere, mange år siden som høyrevridd, så skjønner jeg jo det at de, kanskje de ikke var det i det hele tatt. Så det har jo egentlig bare gjort at jeg stiller spørsmål til alt, for jeg vet jo veldig godt hvem jeg er. Og de menneskene jeg har møtt som har tort å stille spørsmål. Det er noen av de varmeste, fineste menneskene jeg har møtt, så jeg får helt sånn, det stemmer ikke. Det er løgn, den stemplingen de holder på med. Og det er mobbing.
Det er ikke det at vi nødvendigvis har rett, men jeg mener at det her har man mye å lære av opposisjonen her, de som er kritiske. Jeg har gjort en oppdagelse av en ganske annen rekkevidde enn den bagatell at vår vannledning er forgiftet og at vårt sunnhetsbad ligger på pestsvanger grøn. Ingenting om badet! Ikke snakk om badet! Det er en stor oppdagelse, sier jeg! Nemlig at alle våre åndelige livskilder er forgiftet og at hele vårt samfunn hviler på løgnens pestsvangre grunn. En insinuasjon! Kan det være at tiltakene virker mot sin hensikt? Hvis depresjon øker i samfunnet som følge av mer nedstenging, mindre frihet og økende isolasjon, har det en god effekt på individets immunforsvar i lengden? Men kanskje viktigere, hvilken betydning har det for vår kultur? Nå viser det seg at langt fra alle vil gå tilbake til en normal hverdag som med det første. For i en spørreundersøkelse Norstat har gjennomført for NRK, svarer 61% at de i stor eller noen grad vil unngå håndhilsing. Enda flere, 77%, sier de vil fortsette å holde avstand. 52% av oss vil unngå sosiale sammenhenger med mange mennesker. Det å lamme i befolkning og barn, ungdommer, ungdomstida deres, det er sjokkerende. Nå er det kommet covid-19-vaksiner som har fått en betinget godkjenning til nødbruk. Dette er gode nyheter for de som føler seg utsatt av sykdommen. Men snakk om koronapass i media skaper press for ikke-utsatte grupper å ta vaksinen før den er blitt testet over lengre tid. It's a push to get life back to normal. The potential to open up travel, restaurants, even concerts for those who have been vaccinated. I think lots of people will use it and for the world economy it will be good. So we can move on. Nei, med tanke på vaksinepass og reising så lurer jeg på hva med oss som ikke blir fullvaksinerte på en god stund. Kan vi, hvis smitten avstår, reise etter hvert? Vi ble engasjert av Stopp Lockdown tidlig i koronatiden, når det ble innført en del restriksjoner. Det de ønsket var å få en rettslig vurdering av hvor langt staten og samfunnet kunne gå i å pålegge borgere å gjøre ulike ting under koronaepidemien. For eksempel ikke å gå ut, ikke å være sammen flere personer på forskjellige steder, og for så til slutt også dette med koronapasset. Det har vært diskusjoner andre steder i Europa om man skal ha koronapass eller ikke. Noen land har innført det, andre har det vært store protester i. Norge har falt ned på at dette ville vært ulovlig. Altså, vaksinering er frivillig. Vi lever i et demokrati. Jeg registrerer at det er en del som vil vaksinere for å hindre smittespredning. Men det kan ikke vaksinene gjøre 100%, sånn at det viktigste argumentet for å vaksinere er å hindre alvorlig sykdom. Du kan gå tilbake til Andrew Wakefield og vaksineskandalen, men du kan se på statistikken der etter Andrew Wakefield klarte å spre en ren løgn om at det var en kobling mellom MMR-vaksinen og autisme, så vi at tallene for MMR-vaksinering av barn sank i flere land. Og vi så at antall dødsfall knyttet til meslinger steg. Målet her er klart. Å verne folkehelsen. Å hindre sykdom og død. Men når jeg ser rundt meg om i verden, på hvordan krisen håndteres, begynner visse spørsmål å danne seg. Gir det mening å gi folk hamburger og øl, og bidra til fedme, for å få folk til å vaksinere seg, når man vet at fedme er en av de større risikofaktorene for alvorlig sykdomsforløp? Men et spørsmål plager meg mer enn de andre. For hvis vaksinen er ment til å hindre sykdom og død, snarere enn å hindre smitte. Bør man vaksinere barn mot covid-19? Er du gal? Som Svein var inne på, så har barn minimalt med skadevirkninger av covid når de får det. Så hvorfor skal barna ta dette? Jo, de skal ta det for å beskytte andre. De andre som skal være fullvaksinerte. Dette henger ikke på greip i det hele tatt. Som vaksineforsker
så er jeg svært for at vaksiner skal brukes for å redde liv. Jeg er veldig for at folk tar de vaksinene. Men jeg er også, som vaksineforsker, veldig klar over at det er bivirkninger knyttet til vaksinene. Og på det grunnlag så skal det alltid være en balanse mellom den risikoen som faktisk sykdom forårsaker, og som faktisk vaksinen gir. Og derfor så skal man kun vaksinere når man faktisk har et godt grunnlag for å gjøre det. Fordi det er også barn som er i en forhøyet risikogruppe for både langtidsvirkninger og alvorlig sykdom. Og de barna er det jo veldig viktig at får tilgang til vaksinen. Men jeg er for å vaksinere de barna, og ikke generelt. Ja, det er jo som jeg sa, de overlapper disse studiene, så det er vel det som er annerledes, at de kan ha kjørt fase 1-studien av mennesker omtrent samtidig som de kjørte, eller de kan ha startet den før dyrstudien var ferdig, for eksempel. Jeg har aldri sett noen seriøse faglige innvendinger imot det, for alle de fagpersonene jeg følger, jeg regner med at hvis dette hadde vært et legitimt problem, så hadde jeg nok sett kritikk av det fra mange hold, men... Ok, du kan gjerne komme med en etisk innvending, men det er jo ikke et argument imot vaksinene eller pandemien eller noen ting som helst. Mistilliten folket har til myndighetene er gjensidig. En ytringsfrihet som allerede var under press, blir nå behandlet som en hindring for demokratiet. Og sensur på sosiale medier blir godtatt under eufemismen faktasjekk. Vi er stolte av demokratiet vårt i Norge. Verdier som ytringsfrihet, bevegelsesfrihet, forsamlingsrett, selvbestemmelse. Jeg vet at dette er verdier som vi en gang var villige til å dø for. Men i en kultur der slike verdier blir satt opp imot en konstant eksistensiell trussel, vil de fleste klare å stå imot frykten? When we see emergency measures passed, particularly today, they tend to be sticky. The emergency tends to be expanded, then the authorities become comfortable with some new power. They start to like it. And the original emergency passes. Coronavirus is gone. Terrorism is no longer a big thing. They find new applications, new uses for this new power they gained. Hvis et totalitært regime skulle få makt i Norge og ta fra oss de rettighetene som vi er så glad i, og du spør hva begrunnelsen er, hva vil du tenke hvis svaret du får er smittevern?